Matematikk er en logaritmelikninger. Likningen logaritmen til x er lik a har løsningen x er lik 10 opphøyd i a. Dette følger av definisjonen på titallslogaritmer som sier at logaritmen til et tall er det tallet 10 må opphøyes i for å få tallet. Først et voldsomt enkelt eksempel. Logaritmen til x er lik 4. Denne likningen må altså ha løsningen x er lik 10 opphøyd i 4, som er det samme som 10 000, om vi vil. I eksempel 2 ser vi på likningen 3 ganger lgx minus 9 er lik 0. Her må 3 ganger lgx da være lik 9. Hvis vi deler med 3 på begge sider her, så får vi at logaritmen til x er lik 3. 9 delt på 3 er 3. Og x må dermed være 10 opphøyd i 3, altså lik 1000. I eksempel 3 skal vi løse likningen logaritmen til x i andre er lik 4. Før vi ser mer på selve likningen, kan det være verdt å merke at logaritmen til x i andre betyr her logaritmen til tallet x opphøyd i andre, som vi kunne skrive det på denne måten. Hvis det står logaritmen til x opphøyd i andre, altså at det er tallet logaritmen til x som skal opphøyes i andre, skriver vi det på denne måten, det kommer vi tilbake til. Så til likningen vår. Dersom logaritmen til x i andre er lik 4, så må ifølge definisjonen x i andre være lik 10 opphøyd i 4. Dette blir en enkel andregradslikning som har løsningene x er lik minus kvadratroten av 10 i 4, eller x er lik pluss kvadratroten av 10 i 4. Kvadratroten av 10 i 4, det må være 10 i andre, så her har vi at x er lik minus 10 i andre, eller x er lik 10 i andre. Eller om vi vil, x er lik minus 100, eller x er lik 100. I denne likningen så kunne det være fristende å sagt at vi bruker første logaritmesetning og sier at logaritmen til x i andre er 2 ganger logaritmen til x. Så vi får 2 ganger lgx er lik 4. Så deler vi 2 på begge sider og får at logaritmen til x da må være lik 2. Og denne likningen har løsningen x er lik 10 i andre, altså lik 100. Vi ser at ved å løse likningen på denne måten så går jeg glipp av en løsning. Jeg går glipp av den muligheten at her kan x også være et negativt tall, minus 100. Vi kan kun finne logaritmen til positive tall, men dersom x er et negativt tall, så vil uansett x i andre være et positivt tall, så også x er lik minus 100 oppfyller denne likningen. Så denne likningen vil vi ikke løse på denne måten. I eksempel 4 skal vi løse likningen logaritmen til x i andre pluss logaritmen til x er lik 12. Denne likningen inneholder logaritmen til x, og dersom logaritmen til x skal eksistere, så må x være større enn 0. Her går vi altså ikke glipp av noen løsning dersom vi bruker første logaritmesetning og sier at denne likningen er det samme som at 2 ganger lgx, siden logaritmen til x i andre lik 2 lgx, pluss lgx er lik 12. Men 2 lgx pluss 1 lgx, det må jo være lik 3 lgx, fremdeles lik 12. Deler med 3 på begge sider og får lgx er lik 4. Som vi har sett tidligere har løsningen x er lik 10 opphøyd i 4. Eksempel 5. Logaritmen til x i tredje er lik 6. Denne likningen kan jeg løse ved å si at her må da x i tredje være lik 10 i sjette. Dersom x i tredje er 10 i sjette, så må x være lik tredje roten av 10 i sjette. Altså x må være lik 10 i sjette opphøyd i en tredjedel. 6 ganger en tredjedel er 2, så løsningen blir x er lik 10 i andre, eller 100. Denne likningen kunne jeg også løst ved å bruke første logaritmesetning. Og sagt at logaritmen til x i tredje er det samme som 3 ganger logaritmen til x. Det skal være lik 6.
Deler med 3 på begge sider for at logaritmen til x må være lik 2, og dermed x er lik 10 i andre, eller 100. Vi gikk ikke glipp av noen løsning ved å bruke første logaritmesetning, fordi dersom x er et negativt tall, så vil også x i 3 være et negativt tall, og vi kan altså kun ha positive verdier av x i begge tilfeller. Så til likninger som inneholder logaritmen til x opphøyd i andre. Eksempel 6. Logaritmen til x opphøyd i andre er lik 9. Dersom et tall opphøyd i andre skal være lik 9, så må dette tallet enten være lik minus 3 eller lik 3. Jeg kan altså si at her må enten logaritmen til x være lik minus 3, eller logaritmen til x må være lik 3. Dersom logaritmen til x er lik minus 3, så må x være lik 10 opphøyd i minus 3. Dersom logaritmen til x er lik 3, så må x være lik 10 opphøyd i 3. 10 opphøyd i minus 3 er jo det samme som en tusendel, så jeg kan godt skrive dette som x er lik en tusendel, eller x er lik 10 i 3, som er 1000. For at likninger som inneholder logaritmen til x opphøyd i andre skal være lettere å håndtere, hender det at vi innfører en ny variabel. Hvis jeg sier at u er lik lgx, så blir jo denne likningen u i andre er lik 9, og det er kanskje lettere å se at hvis u i andre skal være lik 9, så må u være lik minus 3, eller så må u være lik 3. Så bytter jeg tilbake fra u til lgx, og sier at altså lgx må være lik minus 3, eller lgx må være lik 3. I eksempel 7 ser vi på likningen lgx opphøyd i andre minus lgx minus 6 er lik 0. Dersom jeg her da innfører at u er lik lgx, så får vi en likning med u som variabel i stedet. U i andre minus u minus 6 er lik 0. Det er kanskje lettere å kjenne igjen dette som en vanlig andregradslikning. Hvis vi bruker formelen vår for å løse andregradslikninger, så får vi her u er lik minus 2, eller u er lik 3. Jeg kan bytte tilbake da til lgx. U er jo det samme som lgx, og for at her må enten lgx være lik minus 2, eller så må lgx være lik 3. Og dersom lgx er lik minus 2, må x være lik 10 opphøyd i minus 2. Dersom lgx er lik 3, så må x være 10 opphøyd i 3. 10 minus 2 er en hundredel, så enten er x lik en hundredel, eller så er x lik 1000. Noen ganger kan vi bruke logaritmesetningene til å finne litt elegante måter å løse logaritmelikninger på. Vi skal se et par eksempler på det til slutt. I eksempel 8 har vi likningen lgx er lik 2 ganger lg4. Hvis jeg bruker første logaritmesetning baklengs på høyre side her, så får jeg at denne likningen kan skrives som lgx er lik lg til 4 i andre. Eller om vi vil, lgx er lik lg16. Så sier jeg rett og slett at dersom logaritmen til x skal være lik logaritmen til 16, så har vi ingen andre muligheter enn at da må x være lik 16. Jeg kunne gjort dette på en litt annen måte. Jeg kunne fremdeles sagt lgx er lik lg til 4 opphøyd i andre. Og så kunne jeg brukt den vanlige definisjonen, eller den standard løsningen på logaritmelikninger, som sier at logaritmen til x er lik a har løsningen x er lik 10 opphøyd i a, til å sagt at denne likningen må ha løsningen x er lik 10 opphøyd i logaritmen til 4 i andre. Men vi har også sett tidligere at 10 opphøyd i logaritmen til et tall p er lik tallet p, siden det er jo det logaritmen betyr. Logaritmen til et tall er det tallet 10 må opphøyes i for å få tallet. Så 10 opphøyd i logaritmen til 4 i andre må rett og slett være lik 4 i andre, så jeg ville også da fått at x er lik 4 i andre, altså x er lik 16. Men det er litt mer elegant å gjøre det på den første måten. Eksempel 9. Logaritmen til x minus 1 pluss logaritmen til x skal være lik logaritmen til 2.
Før vi går i gang med selve likningen, så kan vi passe oss for en ting. Logaritmen til et tall finnes bare for positive tall. Så i dette tilfellet må x være større enn 0. Det samme gjelder jo her. Hvis logaritmen til x minus 1 skal eksistere, så må x minus 1 være større enn 0. Og at x minus 1 er større enn 0 er jo det samme som at x er større enn 1. Så det er det som blir det avgjørende kravet for denne likningen. X må være større enn 1. For å løse denne likningen vil jeg bruke andre logaritmesetning. Det var den som sa at logaritmen til a gange b er lik logaritmen til a pluss logaritmen til b. Jeg kan bruke denne logaritmesetningen baklengs og si at det som står på venstre siden her, hvis det var a og det var b, så må dette kunne skrives som logaritmen til x minus 1 gange x, som da skal være lik logaritmen til 2. Men dersom logaritmen til x minus 1 gange x skal være lik logaritmen til 2, så må x minus 1 gange x være lik 2. Hvis logaritmen til dette tallet skal være lik logaritmen til dette tallet, så må dette tallet være identisk med det tallet som står her. Og jeg får da x i annen minus x minus 2 er lik 0. Dette er en vanlig annengradslikning, så vi bruker formelen for å løse annengradslikninger på å løse, og da vil jeg få at x er lik minus 1, eller x er lik 2. Så var det vi hadde satt som en betingelse i starten her, at x må være større enn 1. Dermed ser jeg at vi kan bare bruke den ene løsningen, x er lik minus 1, kan ikke være en løsning av denne likningen, for hverken LG til x minus 1 eller LG til x eksisterer dersom x er lik minus 1. Så vi må si at x skal jo være større enn 1 her, og det medfører at den eneste løsningen vi har på denne likningen, det er x er lik 2.